Ekstreme råvann forårsaker hvert år betydelige skader. Omfanget forventes å øke i takt med klimaendringene. Vi kan ikke sitte på gjerdet, og vi kan ikke vente til uværet kommer. Konsekvensene blir for store. Her på NBU forsøker vi å forutsi hvordan framtidens regn påvirker byene våre. Vi modellerer vannet ved bruk av maskinlæring og bygger fysiske modeller der vi kan kontrollere regnet. Det vil hjelpe oss med å utforme framtidens bærekraftige byer og tettsteder. NBU utvikler denne kunnskapen og utdanner kandidater i stand til å klimatilpasse Norge.